Brot og ryskjeng til øven ødn, sier såleis. Borst renna deier, som sandur i solt. Arne færa, til våst ikkje kvær. Fløyre til farst øy, enn herren der målte. Ta og nu ver øyna for vær. Forle var ledja vit i herrans hendur. Vit utan hjelp vesel og veik. Hjelpa ham av okkom ta at stendur. Bia vit, gjer han til. Aldri hans veik. Kristus konkur, okkna i longur. Nøytist eller øttast. Nei, han viser gongt av løy, megna vit ikkje. Han flyter vår løyk. Ingolf flottur, færen inn i evanløykan. Han færen i rom fra deia og til løyv. Etter å være, kan man si, veikare enn veikar, vina tøy. Som smadrangur og stor smadrangur kjente jeg bare Ingolf som Ingolf Jon Moster. Jeg visste at han var skipar og stort Sølborg. Han lät ångan Iva være at han var gåv ved okk. Ingolf platte å komme i land vi stoppa flaskon vi appelsinsoda vatten øy. Og søttene, da han så var sikla atter i Grønland, så platte han hava luttla bokser vi bom eller gøgge at vi som han hadde kjekt flåferden til okker. Til okken bøtjane. Sjálfur lært i nekv handalit av Ingolfi. Leggja flisar og pussa betong og smøya og leggja rør og planta i mist. Jeg alltid gjør noe måste sette han gong vi nok sånn egg. Og han domte. Halt ikke at han er nærke møte av vidt smadre han ikke var i pjøy, men han arbeid. Han var ser handalier. Gjør til nærke for omma, så platt han spyrir han. Ja, han sier du snakkar vi Ingolf. Det spurs hva skal gjerast. Så henne vær halvtid kunne ikke gjerast utan Ingolf vær pjøy. Jeg har ikke nek om at spyrja Babbe eller Peter eller Mampa. Jeg vet ikke om det er en grunn for tøy, men det er vært så. Det er alle som er nøye av Ingolf. Som vaksen kom jeg kjenne hvordan jeg omøtelige større viring sjåmenn og folk høtt og heva for Ingolf som skipare og som person. Og øyne til at han levde Kristus. Janus Bøtjmen som sylte tøy vi Ingolf, platt å si at Ingolf åtte løyv i mange omkondrønnsjen som var dottene nye i middelen samfellet og finnes tøyl menn. Iskjern Aren færa til vøst ikke kvær, fløyre til farstøy, enn herren til målt. Salm 130, fra vers 16 til 16, leser vi. Som foster så eie tøyne med, og i bøgtøyne stod tar alle oppskriver. Deianer, vi avsetter våre, en nekar av tøymon enn var kommet. Som hoksaner tøyner mer dyra bæra god, som tar teljane samanlagt her. Herre, takk der fire, jeg vet det, syrkja og sakna vi vøvn. Vøvn om jeg vil syrkjas atter. Takk for Ingolf. Takk for til averskan Ingolf har haft av okkon og okkara liv. At våre løter som telja så og medtelja nek samanlagt. Takk for lyftet at han som øye til som herre frelsere fjern i rom fra deia og til liv. Det vi av liv i heimat kjett her.
Du vet vans sier at det er noen av krossen for jokken her. Her er testet for gleden av kjeltene som vi nå løyter til og undrast av dårdene vi tar oss her og for fotland fri. Her er bygget til trøsta og styrke Jølmoster, Jens Paula, Sano og Paolo, Sigrid, Søren og Jonas. Vi ber oss om sikning i bløtene her i Ebenezer. Amen. Kauri kommer nu å synge Herre i skærene. Vi ser. Skuggar lunches. Skuggar lunches. Lea
Vi skulle lesa i Matteus 8, vers 23-22. Han får nu i baten, og læresveinar hansara fyllde honom, og her stormor være vattnen, så bateren fjalltest av altanon, men han svev. Ta fører til hansara, vakte han og søtte, Herre, bjarg okkon, vi genga bostor. Han sier vittor, hvor tid ratter tid troarveik. Så rastest han, og høtte vind og alder og blika lokn vær. Ta undra oss mennene og søtte, hvor tau hesen, så gjerne beie vindar og vatten, akta han. Etter hesa dramatiske ferina i havet, spyrja lærersveinar hendan av sin retoriska spurningen, hvor tau hesen, så gjerne beie vindar og vatten, akta han. Tar bort og vida vetur. Der hadde jo stått framan undan se at Jesus hei gjort flere underversk. Og nå at en spedalskur var grøttor, somløys, soner høsmannen og vermeur Petrus. Men hevas tar iva, så hadde tar lært så mykje at det fører til Herren tar ringast stå til. Nekra kapitlar 17 leser vi atter om en hending av Genesaresvattnet. Til nottena, til vinter, og Jesus gonger av vattnet. Her endar frasøknen ikke ved en spurning, men ved en stedfesting. Det stender, men tar som av baten og våre, fotlo nye fyr i hånden og søtte, sannliga du soner Guds. Atter 2 kapitler 17 i Matteus 16 spyr Jesus lærersvennerne, men tid, hvem sier tid med være? Peter sverer avgjørter, du erst Kristus, sonur hins livande Guds. Lærersveinane færa og i hesson trimon hendingen fra undran om hvor Jesus til en stedfesting at Jesus sonur Guds, og det endar vi troar jottanene, du erst Kristus, sonur hins livande Guds. Høyast, eller kanskje just tog at løyen til Peter, Thomas og hinn og lærersveinen ikke alltid var så snøra bøyn, og iven og øtten og vantrykven ofta tog iverhånd, så gjør Jesus tøymon det ultimativa svære om hver han da han sier ved Thomas, veveren, sannleggen og løyve. Angen kommer til feiren utan vi mer. Hette samme Jesus som sværer til undrande Nikodemus, til så elsker i god heimen, at han gav sånsyn hin einbarna. Vi har kvørt han og tror han skal ikke fortapast, men hava evet liv. Hette den samme Jesus som sier, en gau i hiren. En gau i hiren gjør lysut for seien. Den samme Jesus som røpte av krossen til fullgjørst. Den samme Jesus som var krossfester, døye og var gjerraver, men som røys oppatter.
tria dagen og for til himmels. Han samme Jesus som for til møtleis og læresveinene av strandene. Tar du ikke spyrja han hvor du? Men han sier vittar, kom her og få ei til kunne ete. Det var hentan Jesus Kristus som Ingolf hei sett sitt alid av, helt unger. Ingolf sier i vittnesbordet, jeg kan sige fra at jeg har kjent Herren Jesus som min frelsere fra at jeg var smadronger. Han vært min styrke, min stol og veløyere. Han vært min frelsere. Videre sier han, mine kunne være svigerlig, men alt mig fann jeg, som bær av ødlen, da jeg var vuster ut av krossen, her Herren blødde ut for mina skuld, så jeg kunne kvila ut i evige løyve som fekst for ønske. Han hei gold i mina synder vi synen fullgjørda verste av Golgata, vittnar Ingolf. Ingolf var sonur Siggo og Jens Rasmussen ur Søldarfyr. Sigga var atta ur Kvannasundet, men flotte som helt ung småkjenta til omna og i Hattarvøk, da mamma henne døye av barselsång. Papen at Jens var sonur Rasmus i Toft i Søldarfyr. Sigga var som unga tjena tja Per i Toft, pappa bodde Ingolf. Og det her at Sigga og Jens finner godt eia til hver annan, og søttene giftest. Sigga og Jens finner 8 bøden, 4 jenter. Først, Rosa, Sølrun, Jutta og Kirsten. Og så gjerne 4 drønner, Ingolf, Ragnar, Christian og Sigurd. Nå det bare Ragnar og Christian etter løyve, og tar bare stader her. Jens, pappa Ingolf, var beste med av Columbuset under Oslandet i 1994. Det lenga frysjadever, og da gjør jeg klart å sykle heim. Da kommer en sjekkvår og teker Jens 4 bor. Det etnest til å få Jens innan bor atter, men da var han ferdig best 45 år gammel. Etter sett Sigga vi 8 bøttene, fra halven øren til 18 år, og Ingolf var ta 11 år. Ragnar sier om Ingolf, hans er linte var å teka avbyrd, og det gjør han fullt og holdt beina vei. Han ble som en forsyrkjær for okkon syskjene, særlig okkon bodjanar som var yngre enn han. Og legger han at vi en smøyle, kanskje var det tog at han var kommet så mye til oss, og han fann seg kone. Ingolf førte skips ved Luttelemo i 4,5 best 16 år gammal. Hetta var snøresvøy og i kjøldrott. Ingolf var sera ringur i sjøverste. Ja, så ringur at skiparen omhugsa i å seta Ingolf i land i Øslandet og kanskje få honom arbeid og en bøndagær. Men hetta vildi Ingolf ikkje høyra tala nå. Havregreideren, nekka som hon omgående hei dama, blei bjargjensen. Han kom så mykje fyrir seg at turen var av,
hei han drige 1400 fiskar om lønningsene. Ingolf var vi begge føreskon fiskeskipen og islensk kontrolleren neste årene. Og Ingolf tog styrmannspreg i havn i 1931, og skipsførerpreg av Fane i 1933. Han silte vid i FDS, og så gjerne vi øka i noen år. I 1933 fører Ingolf til Grønlands og sikla som skipare til KGH, 17. Røya Greenland. Her var han til han gavst i Røya Røynon som 33 år gammal. Jona og bøttene Jens Paule bo en av tog i Grønland. Til årene fra 1924 til 1946 var Ingolf skipare av Sølborg til Eilar Jakobsen. Neste årene fra 2008, neste 15 årene, silte Ingolf for det meste som skipare av Røya Røynon til Morsten Johansen og til Tor. Og Ingolf var omlag fors år da han gavst av sikla. Røtja skjekven i meira enn 30 år noe helt særstakt. Ingolf sier i samråden, da han vil spurt om dette, jo, halsan god, og mer damer framvis vel å sikla. Det gode løtnar av sjånen var nekvar. Ingolf hei fisketno, og skipsfellar tja Ingolf sier vi einmån at Ingolf var rattur skila med orasjon. Han gjør det ikke mannamån, var alltid konstruktiver, fyrekommande og vinarliger. Eisne ta det Jack minne vel i hånd. Anki skjeld og anki råp. En skipsfella i sier fra at han tog av ham, og han hei vaktene medan Ingolf hei frivakt. Ta der hala av og visste det seg at han hadde skratt rattelig illa. Vi mestingen til Ingolf var, da han sa skile, ja, hatta var en bla øyn. Ingolf hei en naturlig myndeløyga. Vi var lest mest til han var en alides maur, samståndet som han øysene visste i øron alid. Men ødna stormaner rakt og øysene Ingolf. Særlig det tver ekvislige hendingar som Ingolf og manning var utfyr. Den fyrre var da eldre kom i Sølborg, som var rækjevøy i Kanada. Dette var midnatten av 23. juli 1949. Alle manningen var bjarga, men skipet brente illa. Ingolf sier i samråd at han omgående har kjent seg så gledan som det løtene da manningen, fyrjumans, var kommet i bjargikabatene og søgjene ombord av Kvidanes og Hammersheim. Men øysene at han aldri har kjent seg så ensamadlan som da han drikva løt og måtte være ensamadler etter ombord av brennande Sølborg. Knapt 30 år søttene, vi i 2006, var atter en serie ekvisliger til bord. Ingolf var skipare av verksmyotrålaren Herkules, som rønte etter Rossamakreli i Kyrrehavnen utfyr Chile. Tullig om morgenen kikna i elder og i maskinrummen. Manningen som talte 116 manns var ur 6 imensk og London, av taimon 2 føringar. 11 av utländska manningsne låde lov. En sera tragisk hending.
en hending som jeg ikke har hørt inngått hos om nærkrande. Men jeg var lest en hending som tog honom ekvilja dikt. Ingolf var sjømaur og skipare, og han les nekv, ikke minst søv. Han visste nekv om familiene. Han var handalier og hegnier, som Johans nevnte, og orstager og blomor var et av hans store avhamal. Kan kanskje nevne til beina veien, at kransen stendte framfor her. Og Jona verska til, ur orstagerna. Men Ingolf bæge yrste og tutte sanns. Ebenezer Kaure sera tacksam for det mange sannsene han har lært i oss. Helst flere enn 35. Og for løte så gjerne hørte vi Kaure Sintja og Krana Torra. Det var så åren gjøre for en byrja. Første sangren Ingolf tutte var Moses folk, Guds løyte. Og i 4. Mosebok stendur at Moses var en ekvelig milder meaver, mildare enn nekar annar meaver av jøren. Så kanskje var det ikke tilvildarligt at hessen sangren var den første som Ingolf tødde. Jens Christian hever raskur å lete sanger til Ingolf at tøya. Da Ingolf så hever spurt når Jens Christian skal bruka sangen, kan han ha sværa som måtte ha den største sjåfylja og i annan kveld eller kanskje neste vik. Ingolf hever ist til imisk høve og et noe samband vi listaframsynningar der Jon hever være vi. Og jeg vil si at det er rettelig nekvar karlagsistingar som Jon finnes i middelåret det. Er Luisa Sjønløyve, og i hese istingene som vi skal ta bort ur, det stater nær om så lengt Norge som sleppas kan ved Østergrønland. Det i januar 2012, og Ingolf 43 år gammel. Uiler og stormar og 8-2. Fuglarna flaksa og i dyrast og nei. Bølande myrskur og kavaroks el. Uistokk og teppe, mår fjaller, alt vel. Det darvast av skraddare nåt, rendo i båten, her var maura og gråd. Og atur herja vi nal og vi tra, inntil til atur ei hål a sjå. Lidfagre fangur, så råande rett. Lastene vantar ei negv, vir mett. Hoeren leidar her atur sast ljós. Hoalit verur da sett verur kaus. Ingolf og Jona møttest, så det rettelig, og i 8. Det var at han hadde et møte i Torskade i Kjeppmannhavn. Ingolf var pibarsvøyner, 30 år, og sildi ute vid Øka. Jona var 22 år, og les til labrant. Ingolf var ekvelig mivusfor, og at det skulle være teibæge. Alt smadne var lagt i hyllene, til Jona var ikke bæra. Onko ville sagt at hun kanskje var sintur stygg. Men han gjør det ikke mer enn at sier styrmannskjansen i Øka fra seg, for at få nekrar eika deir at rett i Kjeppmannhavn, og være i nærvære ved Jona. Og tetnaist.
Da folk nekra vikur svettne har Ingolf og Jon og Tåsa ved Blåvannsradio, var det nasto tøymanar kjent ut om allar gøylar i Førjun, at Jona og Ingolf hadde funnet sammen. Jon og Ingolf giftest i 70. Det bygde seg en prøyelig hus overlega i Torfinsgøtta, og et vekkert heim her mange har sittet hunalit og fjallt, og nå til sera stauran, bluskap. Det fingo badne Jens Paula og Sigrid. Begge fører til av landen å finne seg meka. Jens Paula fører holdt til Nord-Makedonia, her han fann sina snisana. De begge øya døtrene Paula. Sigrid fører, om vi kan si så snart, bæst til Danmark. Sigrid og Søren øya sonen Jonas. Ingolf var ikke en personer ute og en annan heima. Han visste alltid omsorgen og kærløyga. Som mævor, papi og abbe. Han sette tikkun alltid fremst. Jonas sier at hun minnes ikke Ingolf at hava skjelta i heima. Og Ingolf hever òsne være fremste stolen til Jono i hansara og i hennara listalige arbeid, både handalit og andalit. Ingolf var sera trofastur her i samkomne, og var det bruk for en praktiskare hand, var han alltid fusur. Ingolf gjørdest sjukur for omlai 4 år siden. Han enda i landssjukhusen og siden i rydgesjukhusen. Hetta visste seg å være første fer at han la av nøkron sjukhuset. Så halsan har vært gøy. Så gjerne begynte jeg å genga skøyva veien. Sjukur løttes av treet, og Ingolf vikna i nekv. Jeg så nekv. Her lendan at han kravde 100% røkt. Alla tøyina var Jona vi hans herlig. Hun visste trofeste, omsorgan, styrke og nærlagne som vi andre bare kunne undrast av. Halt til det sørste. Og megna jeg lesa minst og rørsene, tegnene til Ingolf. Om det som var varranar eller egene. Ein stått, men rørande opptøka fra den og 4 da Ingolf andaist. Jona kysser Ingolf. Han spuskar munnen atter. Lugga som at han vil hava en kossatræt. Og øynatræt. Så sonar han 38 år etter den første kossen. Fjøren rekven, det vi stidle og vi gongt. Løter vi høren anrøvre og ekvislion bråta kjekvån. Just som kjall her svønnen av sinne. Men av ferien hever Ingolf 8 måneder til om det rek vi, etla mødrak vær, kvult og trunne, og at Jesus Kristus, sonur hins livande gods. Østre Berghamar er sannsyn til så imist som lyvårst i leia. En sangur som at nu teker støy i teksten vi det var haft 4 år. Sangren endar vi åren rødtøyn og talar og stormane luta. Haumast i hasbrunne land 4 stavn. Fram mot i himle så sykler min skuta inn ut til Ljøså og evig havn. Ingolf har nå stemt inn ut til Ljøså og evig havn. Havnene som ødelig har sanna og tro at Jesus veveren, sannløyden og liv.
Paulus sier vi teg i Thessalonika, men vi vil ikke brøver at de skulle være avvitende om hvordan vi taimon i sånne for at de skulle ikke syrja som hine og i unga vånøya. Gav Jona og gav Jens Pauli og Sikri i familien, og gav tid Badjaner, Ragnar og Kristian og all tykkara, og all tid som stav og inngålden måtte Herren styrst og trøsta tykkene i sørgene og saknene og inngålden ved færen. Det tog en sorg vi vån om en det at møtast atter heima i dørtene. Æra være minne om høyrsmannen Ingolf Rasmussen. Kæra mann, pappa, abba, versfeier, bodja, sva og vin, okkar. Amen. Vi tar nå dobokartetten av Sintjan. Det så imist som løyvorst leia. Mast
Ærede menighed. Mit navn er Søren Kepler, Ingolfs svigersøn. Det er med stor personlig sorg, at jeg i dag viderebringer kondolencer fra hele min danske familie, Kepler, Møller og Pind. I sit virke som kaptajn havde Ingolf ansvaret for besætning og skib, noget jeg gennem årene havde fascinerende samtaler med ham om. Jeg husker særligt en samtale om farerne ved at sejle i Ishavet, hvor presset fra isen kan være så voldsomt, at en fejl i kursen kan få et skib til at blive knust og presset ned i havet. Han talte altid med stor forståelse, respekt, beundring og empati for sin besætning, som kunne være til søs i det farefulde element, væk fra familien i månedsvis. Ingolf oplevede jo flere skibsbrande, katastrofer, som de fleste søfolk heldigvis aldrig kommer i nærheden af. Og når han fortalte om oplevelserne, altid på opfordring, gjorde han det med en bemærkelsesværdig ro. Det var med stor beundring, at vi lyttede til min svigerfars fortællinger om livet til søs, hvor han navigerede og ledte med en ro, som jeg sjældent har oplevet og mødt hos andre mennesker. Når Ingolf var hjemme, var han hurtig til at omstille sig til farrollen. Ingolf elskede sin kone og sine børn, og senere børnebørn, og var legesyg med de unge, indtil han ikke kunne mere. Han var et varmt, omsorgsfuldt og usædvanligt behageligt menneske, der altid søgte det positive i enhver situation. Jeg tror, mange af os vil huske Ingolf, vores Abbe, for netop hans rolige og positive tilgang til tilværelsen. For når livet blev stormfuldt, var han den, man kunne holde fast i. Han var familiens anker. Æret være Ingolfs minde. Tak. Vegna det erværende skal jeg takke ødlom for sunda samkjenslo. Takk tid som møtt her i dag. Takk for mange halsandene, og takk alltid som har hjulpet til av imenska nåt. Etter gjerraferiene vil erve i nyere sale. Alle er hjertelig velkommen. Og de som ikke hattas her ut av grøvene er velkommen at fære beinløs til erve. Vi skulle synge søgneste sangen i blænen, nærre min godeltøyen. Men etter sangen så spiller Finnur, Sikri og Jens Christian Stitche og i kvirrene. Til Jens Gottesen, sviger eller versferger til Ingolf, som hever smuja dette leie, dette Stitche. Og som jeg har avtalt vi ber her til boja løydesynder, og så færa til fram til kistene. At han har tegere begynner å spille til.